Velkommen! I dag er det fastelavnssamling. Vi er i Bekkelaget menighetssenter, og vi har besøk fra Bekkelaget kirkes barnehage. De skal være med og synge med oss. Kirke mellom klokka 5 og klokka 7 og hente fastepakken sin.
Du, kan jeg få lov til å være med og dele ut? Ja! Det hadde vært kjempekjekt! Yes! Da har vi en kaninsuperhelt som skal være med og dele ut fastepakker. Da kan dere komme og hente dere neste onsdag. Så gøy! Jeg gleder meg! Jeg også. Men du, om du husker at det for en stund siden så holdt vi på å øve på et vers fra Bibelen. Og det passer ganske godt nå i fastetiden, for det handler om Gud og om hvordan vi skal være med hverandre. Ja, jeg tror kanskje at jeg husker det. Så bra. Men du, skal vi prøve, så ser vi om vi klarer å si det i kor. Ok. Ja. Det står i Matteus evangeliet i kapittel 22. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av all din forstand. Og du skal elske din neste som deg selv. Kjempebra! Du var jo supergod! Du er en superhelt der også! Å, så gøy! Jeg gleder meg til å treffe mange superhelter på onsdag! Jeg også! Vi ses! Velkommen! Kjære Jesus, du går med oss. La oss få leve i din fred. Kjære Gud, du ser oss. Ta imot våre tanker og stille bønner. Kjære Jesus, du tar våre hender i dine. Led oss på din gode vei. Gode Hellige Ånd, takk for at vi ikke er alene. Hjelp oss å se hverandre med kjærlighet. Amen.